når jeg begynte å ta opp dette med overgrepsproblematikk, så kom det veldig mye hyl og skrik. Vi begynte jo med det allerede ja, tidlig på 80-tallet i 80, og da hadde jeg vært og holdt foredrag i Minneapolis om barns seksuell utvikling for å se om man kunne se om seksuelle avvik av den typen som overgrep, om det også hadde en utviklingsperspektiv i seg da. Ikke sant? Var blotteren, ble han plutselig blotteren når han var 15 år, eller var det et eller annet som skjedde mye tidligere, ikke sant? Og alt dette der. Og da, når jeg var sånn utviklingsorientert, så har jeg alltid tenkt at dette er utviklingsprosesser da. Som, for det har liksom vært min store ting da. Og da når jeg fortalte, eller viste noen eksempler på hvordan en gutt ble herpa og, når han var liten, og endte opp med å gå over voldtekt da han var stor, så fikk jeg mye negative reaksjoner på det. Da sa de at du unnskylder voldtekt, sånn. Nei, jeg unnskylder ikke, jeg forklarer. Hvis jeg skal forklare hvorfor noen blir påkjørt av en trikk, så er ikke det å unnskylde at folk blir drept av en trikk, liksom. Det må man skille mellom, det å unnskylde og det å forklare. Men det var det mange, spesielt de svenske feministene, var helt ikke snakk om det, altså. Den Roxy-gruppa i Sverige var jo helt rasende på meg. Og også noen feminister her i Oslo, men her var det litt mer fredelig for seg. I Danmark var det helt annerledes. De var veldig åpne og aksepterende på alt dette her, da. Så den danske feministene, de synes jeg hadde mye forskjell. Det var de som også laget den boken «Kvinne, kjenn din kropp». Det var jo disse danske gjengene, og de kjente jeg mange av de da, fordi jeg var så mye i Danmark. Så det ble litt sånn annerledes her da. Og da vi kom til menn som forgrep seg på gutter, så var det en gruppe som jeg jobbet mye med da. Og da så vi det at når disse mennene fikk gå i terapi lenge, så kom det frem at de var homofile. Og de hadde kjent på homofilien sin siden de var ganske små, men de var ikke feminine. Det var ingen som hadde trodd at de var homo, ikke sant? Og da laget disse to jentene den svære avhandling som het «Å være homo var helt utenkelig». Og fordi dette var en gruppe, den gangen hadde jeg vel 50 menn i den undersøkelsen, som alle hadde opplevd det. Og ingen av de viste noe sånn femitegn i terapien eller i voksen alder. Og de var liksom sånn helt alminnelige. De ble ikke mobbet som homo når de var små, og ikke mobbet for femi eller noen ting. Og den gjengen der, den var jeg litt interessert i, fordi det jeg ser med den er at de sliter med å utvikle en homofil identitet. Og det er de som ofte antagelig gifter seg og prøver seg ut på det heterofile markedet. Mange av de vi hadde var jo gift også, ikke sant? De var 100% homo, men de gifta seg. Og de sleit jo selvfølgelig ekteskapet sitt da. De hadde ikke lyst på sex, og de fantaserte om en mann eller en gutt når de hadde sex med kona si, ikke sant? Alt var bare liksom i den suppa der da. Og så fikk jeg da litt tyn da fra disse organisasjonene som mente at, fordi da kalte de pedofili med en gang, at pedofili var legning som ikke har noe med homofili å gjøre, ikke noe med heterofili å gjøre. Og de første som gikk ut med det var jo den katolske organisasjonen i England, jeg har referansen på den i den boka, tror jeg, som da sa at de som var interessert i unge gutter, små gutter, de var pedofile og hadde ikke noe med homofili å gjøre. Og de som var interessert i ungdommer, sånn opp til 18 år, de var efebofile, det var også en legning, hadde heller ikke noe med homofili å gjøre. Og på den måten så gikk da Vatikanets preste fri da, ikke sant? Fordi da var de pedo, og da var det ut med dem, ferdig med dem, ikke sant? Og da, og Vatikanet sto på det synet, og da jeg begynte å jobbe med terapi og oppdaget at her er de fleste som forgriper seg på gutter, de er homofile, sant? De må faen få hjelp, og de burde fått hjelp når de var små. Og det sa de også. Hadde du vært, Tore, her når jeg var liten, så hadde jeg aldri endt opp med å begå overgrep på barn, sant? Jeg bare var så livredd for homofilien min at det eneste jeg kunne ta på, det var en gutt på 12 år, fordi han var helt ufarlig. Han appellerte ikke til meg med noen forelskelse. Han ble ikke sånn opptatt og sa «Nei, nå må du gifte deg med meg». For han var bare en guttunge, så han var liksom helt ufarlig.
Og det begynte, så fikk jeg litt tyn på Dagsnytt 18 en gang da, fra det homofile forbundet da. Og så sa jeg, men hør nå, det er ikke dere vi snakker om de barna, de småguttene som ikke blir tatt vare på, som er homofile. Sant? Du kan ikke bare kaste dem ut av vinduet og si, beklager, dere er pedo. For de er jo ikke pedo når de er 10 år, ikke sant? Og det skjønte de. Så da fikk jeg veldig mye sånn positivt tilbake igjen på at vi må bli mer flinke til å ta vare på disse homofile barna. Liksom, så du tenker liksom at hvis man er flinkere fra liksom barnesmå, så kan man unngå en stor del av overgrep ja. I voksen alder? Det tror jeg. Ja. Og en av grunnen til det var jo at når jeg så på de tallene jeg hadde, så var det nesten, hvis du tok alle mennene som jeg jobbet med, som hadde forgrepet seg på barn, så hadde halvparten forgrepet seg på jenter, og den andre halvparten på gutter. Og hvis man nå tenker seg at hetero-homo er sånn, ja, 90% eller noe sånt, så skulle det vært altså 10% som hadde forgrepet seg på gutter, og så skulle det vært 90% som hadde forgrepet seg på jenter. Og det var det ikke. Og det viser også de statistikkene som er tatt i andre land, for eksempel Finkelhor, den gjengen der som gjorde sånn svære metastudier, de fant omtrent det samme som vi gjorde. At det var sånn 50-50. Jeg tenkte, da er noe gærent et sted da. Da er det noe med de mennene som har begått overgrep mot gutter, som er et tilleggsproblem, enn hvis det bare skulle være relasjonsproblem, eller tilknytningsproblematikk og sånt, eller andre ting. Og da så vi på det at det var faktisk en del gutter som kjempet for å overleve som mennesker, og måtte fornekte homofilien sin. Og ofte, mange av de var jo gift da. Mm.